Og Turid Grotmol, du jo da rett og slett, du har flere hatter på deg i dag, du. Ja da. Ja, du for det første så du administrerende direktør I Fremtind Forsikring, men forklar hva det for noe, for det jo noe annet enn det var før. Ja, ja. Fremtind Forsikring, det faktisk et av Norges aller største forsikringsselskap, som dere sannsynligvis aldri har hørt om. Men det fordi vi fusjonerte forsikringsvirksomheten til Sparebank 1 med forsikringsvirksomheten til DNB 1. januar. Nettopp, og ja. Der ble du toppsjef. Jeg toppsjef der. Ja, og så du I tillegg da styreleder I Finans Norge, som organiserer rundt 240 bedrifter, hovedsakelig når det gjelder bank og forsikring, og også investorer og andre typer finansielle selskaper, med 240 med rundt 50 000 arbeidsplasser til sammen. Ja, det riktig. Så det jo ikke små penger du driver og rår med da? Nei da. Nei? Og da kan du egentlig bare gyve løs deg, for vi sier det sånn at kommunene I Norge førstelinjeforsvar når verdiene våre skal sikres mot et villere klima. Ja. Og da må du si litt om samarbeidet mellom kommunene og forsikringsselskapene og så videre. Vær så god. Takk for det. Jeg har vært her under hele frokosten og fått med meg de innleggene som har vært, og dette her henger jo sammen. Men jeg har lyst til å si først da, på vegne av Finans Norge, at finansnæringen laget et veikart for grønn konkurransekraft, som da har en visjon om at finansnæringen I 2030 lønnsom og bærekraftig. Vi investerer, forvalter og forsikrer med kunnskap om klima. Slik skaper vi verdier og bidrar til grønn konkurransekraft. Det ble laget vedtatt i fjor, av disse 240 virksomhetene, som da skal styre virksomheten sin den veien. Og dette veikartet det baserer seg egentlig på tre sånne hovedpilarer. Det ene åpenhet og tilgang til data og informasjon. Så det beslutninger basert på kunnskap om klimarisiko og muligheter, økt innovasjonstakt og grønt næringsliv. Og det når du kobler disse tingene sammen med de som da sitter på de viktigste den viktigste tiltaksarenaen, det da det virkelig blir spennende. Og Kristine og jeg, vi traff hverandre under Arendalsuken I fjor, og har hatt møte etterpå og funnet ut at vi har rett og slett nytte av kontakt med hverandre, fordi at det Kommune-Norge som nå den viktigste førstelinjen for forsikring, for å kunne komme videre I det arbeidet som dreier seg om å forebygge. Og alt dette skal jeg komme tilbake til. Men først så det en ting som litt viktig at dere vet. Du sier at det mye penger. Det altså så mye penger at norsk finansnæring forvalter en kapital som litt større enn oljefondet. Og alle de pengene brukes I Norge. Det norsk finansnæring som sikrer altså mer enn 80% av investeringene I norsk næringsliv, og som finansierer bolig og livene til nesten 100% av Norges befolkning. Derfor det viktig for dere å forstå hvordan finansnæringen tenker rundt klimautviklingen. Det ikke noe tvil om at været blir stadig mer ekstremt, og jeg har jo det privilegiet at jeg trenger ikke liksom å tenke på om dette forskningsbasert, eller om det observasjoner, eller hva det måtte være. Jeg kan sitte og telle, fordi at vi har mer enn 350 000 skadeoppgjør I året, så jeg får jo på en måte dette inn på pulten min. Det ene vi ser, at uvær får stadig oftere egen navn. Det en sånn refleksjon som vi har, hvor vi tidligere liksom alle visste hvem Dagmar var, ikke sant? Det var den stormen som kom da og da. Nå Nina, Ole, Roar, ikke sant? Nå går det unna. Så det rett og slett fordi det blir varmere, det blir villere og det blir våtere. Så det sånn da, at tøffere vintre, det fører til at flere biler kolliderer, flere biler kjører av veien, og det høres jo ikke ut som en veldig stor sånn klimautfordring, men for vår risiko så har det faktisk en effekt. Næringsbygg, hus, hytter raser sammen, vannrør fryser, vannskader som følge av snøsmelting øker, og jeg ville tro at brøyteutgiften øker for kommunen også, men det liksom ikke helt min arena. Varme og tørke fører til ekstrem skogbrandfare, som ble kommentert her I sted.
Det fører til vannmangel og problemer for både privatpersoner og ikke minst da landbruket, som vi så nå ved siste korsvei. I vårt selskap så har vi spesielt brannene i Lærdal og Flatanger i 2014 i friskt minne. Det var rett og slett vår wake-up call. 24 av de 26 hjemmene som brant i Lærdal på grunn av ekstremt tørr vinter, en gnist og vind, de var forsikret hos oss. Mine medarbeidere dro på toget fra Sørlandet og opp til Lærdal med bæreposer med penger, fordi mobiltelefonene, bankkortene lå inne i disse husene som var brent. De ungene skulle på skolen, de trengte luer og klær, og så videre, og så videre. Det kontanter som gjelder, ikke sant? Det ingen andre betalingsmidler som gjelder, og så videre. Så dette har helt praktiske konsekvenser for oss og for våre kunder. Og i fjor, da det var så ekstremt tørt, så var vi jo veldig glad for at det ikke var bebygde områder som fikk disse store skogbrandene. At det var orienteringsløpere der ute, det skal jeg innrømme, det var vi ikke inne på tanken om en gang. Det innrømmer jeg glatt. 2017. Naturskader for 890 millioner kroner, og jeg tror at 2018 ender opp rundt 800 millioner kroner, eller bitt litt i underkant. Det er rett og slett det vi kaller for ekte naturskader, og selv om det ble sagt her i sted at flom ikke er det dyreste, men overflatevann, så er det sånn at av naturskadene så er det mer enn 50% av det som dekkes av forsikringsselskapene som kommer fra flom. Så som naturskade så er det et veldig viktig element. I 2018 så var vi engstelige, det var store snemengder i fjellet, og vi lurte på om flommen kom til å komme. Og det var jo stor, det var mye informasjon ute i markedet om hvilken, hva folk kunne gjøre på forhånd. Det var heldigvis fint vær når snøen smeltet, men hadde det kommet regn, så hadde 2018 blitt et helt annet år enn det det ble, også som følge av vinterflom. Der også har vi store flomhendelser friskt i minne. For oss så er det kanskje Kvam i 2011 og 2013 som er det aller viktigste, og jeg kommer litt tilbake til hvorfor. Men i Kvam så var det slik at flommen i 2011 hadde tatt med seg en del hus. Vi hadde akkurat rukket å bygge opp igjen de husene som vi hadde forsikret og hadde ansvar for, før det ble tatt av ny flom. Da møtte jeg og de tre andre største forsikringsselskapene opp hos myndighetene. Vi møtte fire ministre. Fire ministre måtte vi møte for å få en diskusjon om hvordan forholdet, ansvarsforholdet mellom forsikring og det offentlige skulle være i forhold til den type skader. For eksempel Gjensidige nektet å bygge opp igjen et hus som allerede var tatt to ganger av flom på den samme grunnmuren. De bare sa at det kan vi ikke gjøre, sånn kan vi ikke ha det. I 2018 så inngikk da skadeselskapene gjennom Finans Norge et samarbeid med DSB, Direktoratet for samfunns- og sikkerhet og beredskap, heter det vel? Ja. Hvor vi da samler alle skadedataene som alle selskapene har, så gir vi det over til DSB, som da har bygget en kunnskapsbank, hvor de legger inn den offentlige informasjonen sammen med forsikringsselskapenes informasjon, og får da et fantastisk underlag som stilles til rådighet for kommunene og for fylkesmennene når de skal gjøre planleggingsarbeidet hos seg. For det er ikke til å stikke under en stol at kommunene har jo hatt mest fokus på hvilke utgifter de har. Men det kommer jo på en måte i tillegg til det folk og bedrifter har, og forsikringsselskapene har, på enkeltmenneskets hånd. Så dette privat-offentlige samarbeidet, det har vi veldig tro på. Fremtiden, nå har jeg jo fått introdusert selskapet allerede, men frem, det kommer rett og slett fra at vi vil ligge i front, og tinn, det handler om at du må opp for å få oversikt og kunne sikte langt, og vi har til hensikt å gjøre det også i forhold til
klimarelaterte risiko. Vi forsikrer altså cirka 45% av norske husstander, fordi vi har ansvar for kollektiv hjemforsikringen til LO. Vi forsikrer 450 000 biler på veien. Vi er en stor eiendomsbesitter, og jeg har om lag 1000 ansatte. Og vi går på jobb hver dag, fordi vi bryr oss om hvordan kundene våre har det, og ikke minst de lokalsamfunnene som de lever i og virker i. Og hvis dere husker det første bildet jeg viste, så spiller det akkurat på det. Bankene i Norge, de kommer fra kirkespirprinsippet. Altså en lokal sparebank hadde ansvar for liksom, å låne ut penger til alle som de kunne se fra kirketårnet. Og brandkastene i Norge kommer jo fra akkurat det samme prinsippet. Og data i den sammenhengen, det var jo at du kjente naboen din, og visste om den var troverdig eller ikke, eller om han var en dust som lot tingene sine stå ute gjennom vinteren, og så videre og så videre. Vi har litt mer avanserte datamodeller i dag, og det er der vi liksom byr på et samarbeid da. Vi kjøper inn, altså dette er liksom forståeligt volymene. Vi kjøper inn bare det selskapet jeg leder for 6 milliarder kroner i året. Vi har tatt stilling til at vi kan påvirke gjennom innkjøpene våre. Vi har tatt stilling til at vi kan påvirke kundene våre til å gjøre riktige valg i forbindelse med klimautslipp, i forbindelse med innkjøp av materialer, i forbindelse med de reparasjonene som vi gjennomfører når kundene har hatt skader. Vi sier at vi har funnet ut hva vi skal gjøre mer av, hva vi skal gjøre mindre av, hva vi skal begynne med og hva vi skal slutte med. Vi har tatt stilling. Vi bruker også årsverk, som ble sagt her i sted. Hanne, som er min bærekraftsansvarlig, sitter i salen her. Og dette mener vi alvor med, og det gjennomsyrer alt vi driver med. Forsikring er i sin kjerne ekstremt lokalt. Det begynte med de lokale brandkastene, og det handler om meg, det handler om mitt, det handler om mine verdier, min families liv og verdier for enkeltmennesker, for bedrifter og for lokalsamfunn. Ekstremt lokalt. Og forsikringsmodellen i forsikring, det dreier seg om å vurdere den risikoen du overtar på kundens vegne, og så prise den riktig. Hvis du priser den feil og likevel har overtatt den, så går det galt. Klimaendringene, uansett om de er menneskeskapte eller ikke, og alle de tingene som ikke jeg egentlig trenger å forholde meg til, så dreier det seg om at det endrer risikobildet. Journalisten fra NRK viste noen bilder. Tenk dere hva noen av disse bildene gjør med for eksempel reiselivet? Tenk dere når en bank har investert i et skisenter, som om 3 år ikke har snø lenger, er det da en god kreditrisiko eller en dårligere? Ikke sant? Altså det dreier seg hele tiden om å vurdere risikoen du overtar. Og da er det sånn at altså vi forsikrer noen millioner objekter. Så dette her har vi virkelig systematisert. Så det første som skjer når klimarelaterte utbetalinger øker, det er at prisen øker. For alle. Og det er faktisk ikke bare i Norge, men det er når det skjer store klimarelaterte skader internasjonalt, så slår det inn på prisen i Norge, fordi at forsikringsselskapene må betale mer for å reassurere seg, som det heter, internasjonalt. Så dette henger sammen globalt, faktisk, disse klimaendringene. Men det aller, aller verste, tror jeg, eller aller mest alvorlige, det er at vi går mot en situasjon, tilbake til det at gjensidige nektet å da ta ansvar for et hus, for å gjenoppbygge et hus for tredje gang. Vi går mot en situasjon hvor klimaendringene fører til at risiko ikke lenger er plutselig og uforutsett. For det er faktisk grunnprinsippet i all forsikring, det er at det skal være plutselig og uforutsett. Det er ikke plutselig og uforutsett når du bygger opp igjen et hus som står i som 2 ganger i løpet av 2 år står midt i en elv som flommer over. Det er rett og slett sånn
at hvis ikke vi nå finner ut hvordan vi skal samarbeide rundt disse tingene, så går vi mot en situasjon hvor det kan bli vanskelig å bo og drive virksomhet i risikoutsatte områder. Fordi ingen vil forsikre det. Deretter så fører det jo til at kreditrisikoen for de som da låner av penger endrer seg vesentlig. De vil ikke lenger låne deg penger til å gjøre det, og så er du inne i en ond sirkel som jeg tenker at noen må begynne å snakke om. Men vi er ikke bare engasjert i klimadebatten for å redusere utbetalingene, selv om jeg hører jo at jeg høres veldig kommersiell ut her jeg står. Men det er lett å tenke på forsikring som en utgift, men realiteten er at den største kostnaden er menneskelig. Mennesker blir skadet, liv går tapt, hjem blir ødelagt, familieminner forsvinner, og utrygghet skapes. I Arendalsuken så var jeg også i et panel sammen med Marianne Borgen, som ordfører i Oslo, og hun sa at etter den overflatevannsituasjonen du da hadde i Oslo og Bærum i august, så hadde publikums forhold til trygghet når det gjaldt også dette med klima eller nedbør og overflatevann for eksempel, hadde endret seg helt og fullt. Så at når hun nå var ute og spurte om hva er de viktigste oppgavene kommunen kan løse for deg, hva er det viktigste kommunen gjør for deg, så var det trygghet, og det har det vært lenge, men da har det vært snakk om politi i gaten og så videre. Nå var det også snakk om situasjoner knyttet til vann og avløp, ikke sant? Og når vann og avløp begynner å bli et tema i kommunevalgene, da tenker jeg, go for it. Altså det er det noe som kommunene faktisk kan gjøre noe med, så er det jo akkurat det. Så kommunenes oppgaver er veldig påvirket av dette. Og jeg er glad for at jeg leder en kommersiell virksomhet, og det er ikke fordi jeg innerst inne er styrt av kommersielle verdier, men rett og slett fordi at kjernen i god forretningsvirksomhet, det er hvis du holder på med noe som er lønnsomt, og som du er god til, og som mange har bruk for, så får du lov til å gjøre skikkelig mye av det. Og så er det sånn at forebygging er lønnsomt, samarbeid er lønnsomt, og systematisk, langsiktig samarbeid er det aller mest lønnsomme. Og på vegne da av det selskapet jeg leder, og på vegne av finansnæringen, så byr jeg på vår kompetanse, våre data. Vi vet på hvilken side av veien liksom det inntreffer. Vi vet hvordan risikoen er øverste bygda og nederste bygda, og så videre. Vi blander sammen dataene våre sånn at vi ikke driver liksom har noen konkurranseproblematikk, og vi byr på det overfor kommunen Norge, og vi ønsker et tettere samarbeid. Og så takker jeg for oppmerksomheten. Da kan vi vel egentlig oppsummere med dette med du er veldig for kunnskapsdeling her. Ja. Og det er jo en god ting, det er det vi driver på med her i dag faktisk. Mm. Og så er det dette med å begynne å snakke om at noen steder kan man faktisk ikke bygge og bo. Og det er ganske vanskelig og sårt, og i det hele tatt, her er det mye, da gjelder det å legge til rette for det på en god måte. Mm. Så tusen takk skal du ha. Bare hyggelig.